2,6 flaggermusnegler, 3,9 løvetannsporer, 7/10 vortesvinvorte, en klype trollhassel. Vær litt forsiktig, Glubbsmurf. Dette kan være den viktigste formelen jeg har smurfet. Nå er det sant? Hva er det? Det er en usynlighetsformel. Med den kan vi lure Gargamel for alltid. Men dessverre krever akkurat dette formularet nøyaktig mål og vekt, skarp presisjon og eksakt. Det heter formel, Glubbsmurf, og forsiktig med trollhasselen. Jeg mener at ingenting gir så god trening som prøving og feiling. Er du ikke enig i det da? Det er dette med feilingen som plager meg. 2,6 flaggermusnegler, 3,9 løvetannsporer, 7/10 vortesvinvorte, og en liten klype trollhassel. Nei! Pass dere! Klønesmurf! Si noe, Klønesmurf! Skadet du deg? Jeg er bare litt glupete, Suse. Han greier seg, men notatene mine er ødelagt. Hukommelsen min er ikke hva den var. Jeg kan ikke engang huske hovedingrediensen, jeg. Jeg kan huske dem. Jaså? Usynlighetsformelen. 2,6 flaggermusnegler, 3,9 løvetannsporer, 7/10 svortesvinvorte, og så klyper man trollhassel. Det var en klype med trollhassel, men det var godt gjort. Hvordan kan han huske alt det? Det ser ut til at eksplosjonen har påvirket hukommelsen hans. I så fall kan jeg blande formelen på nytt igjen. Ja vel, det er greit, men jeg synes det er risikabelt å stole på Klønesmurfs hukommelse. Ta det helt med ro. Jeg skal blande det. Men Gammelsmurf... Hysj! Hvis jeg har rett, kommer Klønesmurfs hukommelse til å gjøre ting mye smurfere heretter. Sirup, Astrael. Nøkkelingrediensen i sirupsnæren min. Endelig vet jeg hva som skal til for å overmanne de primitive små smurfene. Alt jeg trenger er noen smurfer på stien der nede. Ikke bare kommer de til å sitte fast i sirupen, den kommer også til å gi dem en herlig smak. Sånn, det skulle holde. Muligheten for at Klønesmurfs beregninger er korrekte er langt utenfor sannsynlighetens rekkevidde. Hæ? Hvor er han? Jeg er her, ja. Formelen min virker smurfekt. Nei, men Gammelsmurf er usynlig. Ja, jeg ser det. Hvis teorien min stemmer, kan Klønesmurf huske all viktig smurfeinformasjon. Dermed vil viktig informasjon aldri gå tapt, men vil alltid være tilgjengelig når vi trenger å smurfe den. Vi begynner med mine aller viktigste formler. Jeg leser dem inn i din historiske hukommelse. Gammelsmurf, du er ikke usynlig lenger, altså. Formelen varer bare en kort stund. Men med dine nye evner kan jeg blande mer når jeg måtte ønske det. Vel, vi begynner med grunnleggende trolldom. Nå er alt klart, Azrael. Et napp i sirupsnøret, og plask! De små blå bleiene er mine. Med dette ørehornet kan jeg høre når de kommer. Hør her! Hør her! Alle smurfer må samles på Landsbytorget, da Gammelsmurf har en melding. Kjære smurfer! Usynlighetsformelen min har endelig blitt en suksess. Ja! Men jeg må tilføye at jeg aldri hadde greid det uten min flotte assistent. Æres den som æres bør, sier nå jeg. De oppmøtte venter seg naturligvis en tale. Her kommer Klønesmurf. Hei, smurfer. Eksplosjon i laboratoriet mitt har gitt Klønesmurf perfekt hukommelse. Så jeg glemmer aldri. Det nye talentet hans er svært nyttig. Han har lagt seg alle mine magiske formler på minnet, også usynlighetsformelen. Det samme kan han gjøre for dere. Snekkersmurf, Klønesmurf kan huske alle tegningene dine. Det høres ikke så verst konstruktivt ut. Bondesmurf, la Klønesmurf holde orden på utplantingsprogrammet ditt. Jeg holder nesten på å bli sprø og holde orden på hvert eneste frø. Diktersmurf, han kan huske all poesien din.
Bevart for all fremtid. Grådig smurf, gi han oppskriftene dine. Kakene, peiene og ballene mine. Smurfine, la han katalogisere blomstene dine. Ja, da kunne jeg bli ferdig på et par timer. For en smurfet ting å bli. Smurf som husker alle ting. Husker for vår ettertid. Det smurfeste av smurferi. For en smurfet ting å bli. Smurf som husker alle ting. Husker for vår ettertid. Det smurfeste av smurferi. For en smurfet ting å bli. En smurf som husker alle. Hva er det jeg gjør? Sang i det fjerne. Det kan bare være de ufyselige, glade smurfene. Godt, de sluttet. Jeg begynte å bli småkvalm. Da vet vi at jeg er i nærheten av Israel. Det varer nok ikke lenge før en av de små blå barbarene kommer forbi. Straks jeg har det med sirupsnæren min, skal de få synge for meg mens jeg spiser. Så smurfer vi en helt ny dag som fyller oss med velbehag. Så smurfer vi en helt ny dag som fyller oss med velbehag. Jøye meg, det var vakkert. Hva betyr det? Still ei spørsmål, vent ei svar, bare husk hva diktet var. Ja, det hadde jeg nesten glemt. En kopp hvetekimmel og to ferske rødstrupeegg. En kopp hvetekimmel og to ferske rødstrupeegg. Ja, det var faktisk alt. Alt fra ananas pai til zucchini à la smurf. Aha. Hestehov, leier, stemorsblomst, tusenfryd. Er det greit om jeg hviler litt nå, eller? Ja da, hva er det for noe? Hodet mitt smurfer snart. Det er ikke noe gøy å være geni. Men tenk på alt arbeidet du sparer oss for. Du husker alt som er viktig for smurfer. Til og med gammel smurf nye usynlighetsformel. Usynlighetsformel? Hørte du det, Asrael? Denne usynlighetsformel kan gjøre sirupsnæren min dobbelt så effektiv. Det er veldig betydningsfull smurf. Men hvis du ikke er lykkelig, så... Du husker usynlighetsformelen, gammel smurf? Vel, jeg skal nok få vridde ut av deg, smurf. Gammel smurf! Vel, dette virker jo bra. Klønesmurf må hjelpe meg å smurfe mer. Jeg har lett over alt etter deg, gammel smurf. Gargamel har tatt smurfine og klønesmurf. Hva? Og han vet at klønesmurf kan usynlighetsformulare. Det heter fremdeles formel glubbsmurf, men dette kan bli farlig. Heftig smurf, bondesmurf. Nå gjelder det bare å få vår lille blåmann til å synge ut. Ingen hjerne kan motstå min sannhetsformel. Jeg kaller det bablebad. Bablebad? Du må ikke fortelle noe som helst. Ja vel, din lille blå babler, begynn å bable. Jeg ble født når jeg var veldig liten. Må vi begynne med begynnelsen? En gang så prøvde Gargamel å få den gamle smurfen til en frosk. Gargamel var full av vorter i lang tid etterpå. Så fortsett da, og kom igjen. Jeg håper du får et fjell over deg, din slemme trollmann. Straks jeg får usynlighetsformler, har jeg tenkt å feire det med smurfine på toast. Er det langt igjen, gammel smurf? Spar på pusten. Vi må ikke la Gargamel få tak i formelen som han har lett etter hele sitt motbydelige liv. Og så usynlighetsformelen. 2,6 flaggemusnegler, 3,9 løvedansporer, 7 tiendels vorte svinvorte, 1 klype med trollhasel. Vel, smurfer, han har formelen. Hva gjør vi nå, da? Kun 4 dråper igjen. Det er vårt siste håp. Så, nå skal dere høre hva vi gjør. Det er veldig farlig. Det er en trollmann som ingen kan se. Hvis jeg skal bli tidens største trollmann, trenger jeg litt stillhet. Bare ta det med ro. Jeg har deg. Slapp av, klønesmurf. Din beste venn ville aldri svikte deg. Dumme katt, men hvor var de?
Og hvordan kom den stolen dit? Hva i huleste er det som skjer her? Pass deg, du er synlig! Vi ses, Gargamel! Så, dere slapp unna, hva? Men det kan være det samme. Dere glemmer at jeg allerede har formelen. Ja, usynlighetsformelen virket helt smurfelig, den. Hvis vi kommer oss hjem, så klønesmurf kan hjelpe deg å smurfe mer. Hvilken formel? Det som du har i din historiske hukommelse. Hukommelse? Jeg tror Gargamels bablebad har vasket hjernen hans ren for all hukommelse. Åh, mine smurfer, dere skjønner, mens vi var usynlige, forandret jeg Gargamels kopi av formelen til et kilo trollhassel. Usynlighetsformel. 2,6 flaggemusnegler, 3,9 løvetannsporer, 7/10 dels ortesvinvorte.